Hei, jeg er Ole André Hagen, forvalter i First Impact. Det har vært en tøff start på aksjemarkedene så langt i år. First Impact har også vært preget av dette med en nedgang på 4,6% så langt, versus verdensindeksen som har en nedgang på 4,4%, så ganske i linje. Hvis vi ser på sammenlignbare fond som har impact-mandat, så ser vi at de har falt noe mer enn verdensindeksen i snitt, med en nedgang på rundt 7%, mens fond med fornybar mandat har gjort det enda svakere med en nedgang på rundt 11%. Så et tøft børsklima så langt i år. Det man må spørre seg når markedet faller såpass mye, er jo, har de langsiktige trendene, utsiktene, forandret seg? Og hvordan går det nå med selskapene? Er det noe med performancen med kvartalsrapportene som kan forklare den svakheten som vi har sett så langt? Hvis ikke vi kan se noe svakhet hverken i de lange utsiktene eller på kort sikt, så mener jeg at da må det kunne være en god kjøpsmulighet å kjøpe aksjer i dette markedet her. Hvis vi ser på temaer i conference call, så har Bloomberg nå nylig kommet med et veldig interessant nytt verktøy som gjør at vi kan se hvor ofte ulike temaer tas opp på de ulike conference call transcriptene over tid. Og det jeg har gjort nå er å sette en undersøkelse nå basert på hvor ofte ulike temaer nevnes da de siste 5 årene. Selskapene som da dekkes av denne undersøkelsen her er jo da over 3000 selskaper, og det dekker da mer enn 85% av markedsverdien i de relevante markedene. Og hvis vi ser litt på mer generelle temaer, så ser vi at det som har opptatt markedet mest i det andre halvår i 2021 versus andre halvår i 2020, det har vært temaer som inflasjon, supply chain disruptions, altså transportkostnader, shippingkostnader og materialkostnader, altså inflasjonstemaer generelt. Mens det man har snakket mindre om er jo da arbeidsledighet, covid-19, altså kutt i arbeidsplasser og slowdown, så det er jo ganske interessant. Så ser vi kursgrafen her, så ser vi at tema inflasjon har jo da virkelig eksplodert fra 2Q 2020, og det samme ser vi også med utfordringer da i leverandørkjede og i transportkostnader. Mens economic slowdown, det har man snakket så lite man har gjort de siste 3 kvartalene, har man ikke gjort de siste 5 årene. Det samme gjelder også det å kutte i arbeidsplasser. Ser vi på temaer som knytter seg til First Impact og bruker det samme verktøyet her, så er det jo interessant å se, snakker man nå mindre om de temaene som First Impact bryr seg om, eller snakker man nå mer om det? Altså er det mer en trend til at det her blir mer viktig eller mindre viktig? Og hvis vi ser på ESG og Environment, så ser vi at den har jo økt enormt de siste kvartalene. Og siden 2017 så har det gjort 6 ganger i antall ganger det blir nevnt på conference calls. Ser vi Climate Change, så har det også gjort 5 ganger. Og ser vi også drivhusgasser, så ser vi at også det har jo gjort 5 ganger her. Så det er ingenting som tyder på at det her blir mindre viktig, og at selskapene rundt omkring i verden bryr seg mindre om disse temaene, snarere tvert imot. Ser vi på Energy Transition, så ser vi at det har gjort 5 ganger siden andre kvartal 2020, så enorm økning i interesse rundt det fokuset der, mens de litt mer modne teknologier som sol og vind ser vi også har økt jevnt og trutt, men ikke den samme eksplosjonsartere økning som vi har sett i de andre temaene. Elektriske biler ser vi har også gjort et enormt løft gjennom 2021, og det samme gjelder jo batteriteknologier. Men selvkjørende biler, der var det nok litt mer fokus tidligere, hvor blant annet Tesla hadde jo veldig fokus på selvkjørende biler med en egen kapitalmarkedsdag knyttet til det temaet for en stund siden. Mens vi etter det har sett en viss nedgang, mens vi for så vidt har sett at de siste kvartalene igjen er dette blitt mer interessant. Ser vi ulike temaer innenfor teknologi, som er også et viktig tema innenfor First Impact, rundt 25% av fondene er typisk investert i teknologiselskaper, så ser vi her en jevn økning innenfor cloud computing, uten at det er noe sånn dramatikk i den økningen, mens økningen har vært mer formidabel rundt 5G-teknologi fra 2017 til i dag. Og det er jo ikke rart, det er jo den perioden hvor man har begynt å ta til bruk og begynner å rulle ut teknologien. Når det gjelder robotisering, som også er et tema i First Impact, hvor vi for i dag har gjort ingen investeringer, rett og slett fordi selskapene er for dyre, og det er også litt interessant å se her at det er noe som ikke man for så vidt snakker så mye om på de ulike conference callene rundt omkring i verden heller. Så hvis vi oppsummerer her, så kan vi trygt si at de temaene som First Impact bryr seg om, det er blitt mer viktig, det snakkes mer om disse temaene rundt omkring på conference callene, og det tar vi også som et signal om at det kommer til å bli gjort mer investeringer i årene som kommer.
Så er det andre punktet, hvordan er det på kort sikt? Hvordan gjør selskapene det da? Og så langt så har 34 av de 59 selskapene som er i porteføljen i dag, rapportert tall. Og da er jo spørsmålet, hvordan er tallene versus forventningene? Og er tallene absolutt bra? Altså viser de for eksempel da underliggende vekst? Og ser vi her, så er generelt 4Q-rapportene veldig solide. Vi ser jo faktisk at 79% av selskapene har slått omsetningsforventningene i kvartalet, og 76% av selskapene har opplevd vekst fra foregående år. Så det er jo forholdsvis solid. Ser vi på EBITDA, så ser vi at der også har 74% av selskapene slått forventningene, men vi kan her se at forventningene kanskje var noe lavere, da bare halvparten av selskapene har vekst år over år, mens andre halvparten har da for så vidt en nedgang. Og noe av bakgrunnen for det her knytter seg også til disse temaene som vi har sett blitt snakket om tidligere, og det er jo nettopp inflasjon, høyere tilbuds, altså høyere materialkostnader, høyere transportkostnader. Så det er også en gjenganger som påvirker også selskapene i First Impact sin portefølje. Hvis vi grupperer selskap og lager en ett selskap, altså konsoliderer alle porteføljevektene med relativ omsetning og EBITDA-bidrag, så ser vi at First Impact ville da vært et solid voksende selskap som jevnt og trutt hvert eneste år har vist vekst, og også jevnt og trutt har vist en økende EBITDA. Prisingen her er på EV/EBIT på rundt 10-gangeren, og PE-multiplen for inneværende år er på 13-gangeren, mens det for neste år er på 12-gangeren. Så vi synes jo at dette er en ganske lav prising for en portefølje som adresserer, i vår mening, ganske sterke vekst i industrier. Hvis vi regner bottom up slik jeg har laget DCF på samtlige selskaper det lar seg lage en DCF på, så er det faktisk rundt 80% oppside slik jeg regner på det. Og her må man jo ta alle de forbehold med hensyn på at jeg selvsagt både kan ta feil, og det at alle, hele markedet samtidig skal være enig med mine regnestykker, er heller ikke veldig sannsynlig. Men det gir en god indikasjon på at det er fundamental, solid oppside, så lenge de trendene vi adresserer fortsatt er til stede, og så lenge selskapene leverer gode tall, og det har vi sett så langt i fjerde kvartal. Ha en fortsatt fin dag.